Jeg skal presentere panelet. Thomas Spens, du leder I Norsk Journalistlag. Elin Floberghagen, du direktør I Fagpressen. Arne Jensen, generalsekretær I Norsk Redaktørforening. Randi Øgrei, direktør I Mediebedriftenes Landsforbund. Og Roar Osmussen, du leder I Landslaget for lokalaviser. Velkommen. Jeg veldig glad dere valgte å være her. Takk. At dere kunne komme. Ja. Valg og valg. Valg og valg. Noen mener at pressen ikke tar hensyn, men vi har altså valgt å ta hensyn til alle som vi kunne plaget med å være her, men vi valgte å stå her selv, nå som klokken gått over midnatt. Elin, er analysen, framtidsanalysene, og som scenariebyggingen, blir den forpreget av folk som har vært med lenge og som derfor har litt sånn forklaringsapparatet fra gamle dager? På et eller annet vis så tror jeg svaret på det ja. Altså, jeg 46 år, ikke så fryktelig gammel som du skal ha det til, men på 80-tallet, før jeg ble journalist, så jobbet jeg som annonseselger og mottaker I en lokalavis. Den gangen så sa vi nei, det var min jobb å si nei til annonsører som ville på. Altså det var ikke plass, og folk fikk jagge bestille I innmari god tid. Ikke sant? Og årsaken til det var at vi, den avisa, var alene om å viderebringe den informasjonen. Det man ikke I dag, og på mange vis så det en positiv utvikling. Så at jeg ikke med på at liksom alt var mye bedre før. Mye bedre nå. For annonsørene? For leserne, for mengden informasjon, for den frie diskusjonen, for debatten. Veldig mye mye bedre nå. Det som har vært krevende og krevende selvfølgelig nedgangen I antall journalister over lang, lang tid nå. Ikke sant? Helt siden 2008, hvor dette startet og begynte å gå ned. Men også der så, ikke sant? Må man nyansere bildet. Det popper opp nye medier hele tiden. Det ser vi særlig I fagpressen. Spesialiserte nye digitale medier som kommer innenfor ulike nisjer. Ja, vi... Randi, du jo ikke bare direktør I MBL, du sitter jo også I mediemangfoldsutvalget. Og det, jeg tror nesten ikke jeg vært på noen debatter hvor ikke man kommer opp med en problemstilling som man parkerer hos mediemangfoldsutvalget og overlater til dere å løse. Og altså, med disse to posisjonene, du bekymret for journalistikken du, eller tenker du at det egentlig hovedsakelig store positive trender som preger det offentlige ordskiftet og den offentlige informasjonsformidlingen? Nei, altså hvis du tar litt sånn bransjebildet først, så det ikke tvil om at vi I en veldig krevende endringsprosess. Jeg pleier også å si at vi en utrolig krevende, men spennende bransje. Og noe av det, hvis du vil fortsette å være I denne bransjen, så må du gjøre endring til en naturlig del av hverdagen din. Det å fange opp det nye, du må liksom klare å glede deg med endringen, med å gripe teknologien, og med å på en måte tenke, hvordan kan jeg bruke det til min fordel? Hvordan kan vi gjøre det? Og et eksempel som for eksempel det Pokemon Go, som har kommet nå, og helseministeren åpnet Arendalsuka den minglefesten I går, og han sa litt sånn morsomt at her har jeg holdt på med helsemelding, og etter helsemelding, og så kommer Pokemon Go og gjør mer for folkehelsa på 2 uker, enn jeg har klart å gjøre på 3 år. Og der synes jeg vi ja, når jeg sier det tøffe tak så sier jeg at ja, jeg tror vi kommer til å få det enda litt tøffere før det kommer til å bli bedre og det vi diskuterer I mediemangfoldsutvalget jo perspektivet på hvordan sikrer vi det mangfoldet av meningsytringer som vi har I en krevende tid med andre ord, hvordan finansierer vi journalistikken skal vi sikkert snakke mer om det etterpå men så det liksom både det perspektivet at vi har en krevende tid, men samtidig så det ganske mange muligheter som vi må ta. Og så det, ja, det liksom 2-3 baller som der samtidig. Det muligheter. Vi har mindre rom for å finansiere politikken, journalistikken. Vi kommer til å gå ned, og så får vi se om vi kommer opp igjen på den andre siden. Så sammensatt bilde, men jeg jo optimist av natur.
Og jeg må si, når vi ser på både disse medieprisene som vi deler ut, så vil jeg jo si at det jo en fantastisk utvikling av mye av journalistikken vår. Gjennom dette døgnet så har vi jo fått presentert noen av de beste medieprisene. Vi vinner jo verdensmesterskap i journalistikk. Så og det liksom, det det vi må fortsette på, å fokusere på det gode, og så må vi bli enda flinkere til å dele de gode ideene. For vi må prioritere, og vi må dele. Arne Jensen, underteksten her er journalistikk et utrydningstruet fag? Er det det? Nei, det tror jeg ikke noe på. Skal man være litt forsiktig når man sitter i noe som sammenlignet med hva mange av våre medlemmer opplever er nesten vernet virksomhet, nemlig å sitte i en organisasjon og slippe å forholde seg til en del ganske krevende problemstillinger som er der ute. Men jeg er som Randi født med et lyst sinn. Og vi har hørt et par PR-rådgivere som jeg har vært i debatt med tidligere i dag, som har fremstilt det som om det nærmest er journalistikken er going down the drain. Det tror jeg ikke noe på. Jeg begynte som journalist i 1985. Og skrev på Fasit elektrisk skrivemaskin med kulehode og rettetast. Og det var et fryktelig ryddig, ordentlig og greit landskap å forholde seg til. Sannheten er den, og det handler ikke om, om journalistenes indre liv, om de er kloke eller smarte eller ondsinnede eller hva de er for noe. Men det handler om det som faktisk produseres og publiseres. Den mest brutale realitetsorienteringen man kan bedrive overfor folk som mener at ting var bedre før, det er å ta det med i arkivet. Og de vil relativt raskt måtte endre syn på sin historiske forståelse. Det var ikke bedre før. Det har knapt vært bedre noen gang enn det er nå, hvis man snakker om faglige standarder og hva journalistikken betyr, og hva som produseres av den beste av journalistikken i Norge. Og norske journalister har ikke noen gang vært mer kompetente, mer engasjerte og mer hardtarbeidende enn de er i dag. Så er journalistikken et utrydningstruet fag? Nei, det tror jeg ikke noe på. Men det er klart at de strukturene som vi kjenner er truet fordi at finansieringsmodellen vår er pulverisert av til dels atferdsendringer, til dels teknologiske endringer, til dels markedsmessige endringer og rammeverkendringer som har gjort som vi i stor grad ikke kan kontrollere. Og det er jo der vi holder på å prøve å finne nye veier, og som vi ikke har svarene på. Men journalist, der tror jeg vi må holde fast ved to ting som må gå ihop. Det ene er at vi må klare å holde fast ved det som på et strategiseminar i Norsk Redaktørforening for noen år tilbake ble kalt for journalistikkens elementærpartikkel. Det vil si at vi må klare å definere hva som er kjernen i journalistikken, hva er det som gjør journalistikk til noe annet enn alt annet. Så må vi holde fast ved det, og så må vi akseptere at journalistikken også er et dynamisk fag, som ikke er sånn at du starter i punkt A, og så ender du i punkt B, og så har du et ferdig produkt, og så er det takk for i dag. Sånn er det ikke, og sånn vil det aldri bli igjen, på godt og vondt, mest på godt. Og det er ikke noen enkel øvelse, det er lett å stå her og si det, men det er vanskelig, og det er som Åge Samuelsen sa, du kan ikke bare si halleluja, du må gjøre det, og det er det siste som er vanskelig. Men vi må holde fast ved at hva er journalistikken, og vi må klare å definere og holde fast i den kjernen, og så må vi si at kanskje journalistikken skal utøves og må formes i litt andre på litt andre måter enn det var før. Det er ikke sånn at du starter der, og så jobber du med en sak, og så er du ferdig. Og så er det sånn. Nei, det er en annen virkelighet der ute i forhold til interaksjon, i forhold til korrigeringer, i forhold til innspill og debatt og utvikling av saker underveis. Og alt dette må vi ta inn over oss. Rune, du Roar, nettopp, der er vi den. Det begynner å bli sent. Roar, du har jo ganske god oversikt over alle lokalavisene i Norge.
Og mange av dem har jo måttet ta ned virksomheten sin. De kommer færre ganger. De sliter med å kompensere i den forstand at de da gjør det digitalt i stedet for. Så noen lesere vil vel mene at det var sterkere nærvær av lokalavis før enn det der nå. Og så er jo da spørsmålet, vil dette bli bedre, tror du? Nei, om vi kommer tilbake igjen til... Altså, vi i Landslag for lokalaviser, så prøver vi på en måte å analysere, da, prøver å spå fremtiden, så skiller mellom at vi har noen indre trusler, og så har vi noen ytre trusler for det som vi holder på med. Og de ytre, det er alt fra rammebetingelser, at vi plutselig så finner ut at de fjerner pressestøtten. Da vil en avis som min avis måtte si opp en journalist, og det er jo ganske alvorlig for den fremtidige. Det kan være at de ikke lenger vil få distribuert papirutgaven. Da har vi jo et problem. Eller at vi ikke får noen løsning på den digitale distribusjonen, som for eksempel Facebook, som på en måte tar inn innholdet, men tar seg veldig godt betalt for å distribuere det, men vi får ingenting tilbake. Så det er jo sånne ulike ytre problemer. Et annet ytre problem vi ser på, det er dette som ble nevnt tidligere med, at har vi en offentlighet, eller har vi veldig mange? For at aviserne har jo tradisjonelt operert i dette her, i en offentlighet som disse sene nattetimer drar det helt inn i Habermas, men vi har en, der er en offentlighet der som er formulert i filosofien som journalistikken har fungert i, og som har vært en av premissene i demokratiet. Og der har vi spurt oss selv, ok, det er en ytre trussel, men det er kanskje også noe vi kan gjøre selv der, forbedre journalistikken, nå enda mer ut til folk, sette en agenda ut fra din problemstilling som folk ser, og så videre. Sånn at vi faktisk da kan motvirke at vi får flere parallelle offentligheter, men at vi faktisk kan være med på å skape at det der er en i hvert lokalsamfunn som folk diskuterer omkring felles problemer og utfordringer. Og det, hvis vi, jeg tror det er at det, alt handler om relevans, så at vi må bevare vår relevans som avis. Og det er for sånne ting vi kan gjøre selv da. Og så får vi jo håpe på at men samtidig knekker disse digitale kodene sånn at vi også har en inntektsmodell for fremtiden. Jeg er optimistisk der da, men du ser det at norske aviskjøpere er de som har høyest villighet i verden til å kjøpe digitalt innhold. Det skal ikke gå så mange årene tilbake før det var heller ikke den store villigheten betale for digitale filer på musikk, og det har jo endret seg. Så at hvis vi bare lager godt innhold, og det kanskje er det som er tema for dette døgnet, da, den, rett og slett en litt høy etisk standard som har vært med på å skape god tillit. At vi må holde på noen sånne gullstandarder der, for noen ord som Thomas brukte på morgenkvisten. Det er med veldig lenge siden. Så, ja. Thomas, du er jo, hva skal jeg si, omreisende i nedbemanninger. Denne uken her har du vært... på hvert fall et par redaksjoner, så vidt jeg skjønner, hvor det har vært snakk om nye nedbemanninger og hvordan håndtere det. Nå hører du at deler av panelet her bekjenner seg til optimismen. Hva gjør du? Jo, jeg gjør det samme. Men spørsmålet er godt. Altså, utrydningstruet. Jeg tror heller ikke journalistikken er utrydningstruet, men jeg tror en del journalister og en del mediehus er utrydningstruet. Det tror jeg, hvis ikke ting endrer seg nok så raskt. Alle vet her at det har vært nå en kontinuerlig nedgang siden jeg kom inn under deg. Enda 2009 har vi egentlig holdt på med trappetrinn nedover, og nå er det dystre signaler flere steder. Det har stupt i inntekter mange steder i norske medieverket nå i sommer og på vårparten, og det som skjer at på et eller annet tidspunkt når liksom man er på skåplanet, er jo at det går bratt ut for. Merker det noe på søknaden til studiestedene? Jeg har ikke sett de nøyaktige tallene, men det går jo ganske kraftig ned, og jeg hørte fra Ole Dag her også at Gimlekollen for eksempel er jo et sted som nå fikk inntrykk av problemer med å fylle plasser, og det blir ikke de samme stedene. Så motivasjonen til å søke seg inn til, og motivasjonen til å forbli i mediebransjen, den er ganske strukket for tiden.
Og det litt trist, fordi da vi, altså jeg eldste rundt bordet her har vært lengst, det har vært før fasiten da nok til og med da. Klart, altså ingen av oss begynte i sånn stikken for å jobbe for innloggingsløsninger og algoritmer og sånt, men det er jo det som er veldig mye det som alle journalistkonferanser det som også i dag, hvordan skal du få annonsene tilbake fra Facebook og Google, så her om dagen at det sto at var det 70% eller 90% av verdens inntekter til mediene som var nå i ferd til å gå over, vil gå over til Facebook og Google. Men klart, da er det, altså selv om vi er optimister, så må vi også være realister og si at det er et uklart landskap fremover. Så er det vår oppgave også å være med og finne løsninger, være konstruktive, og holde optimismen oppe. Men det er ikke nok å si halleluja, nei, det må komme noe etterpå, jeg er enig i det. Men jeg bare, altså, så mitt poeng er at det som er farlig nå, det er dette at hvis troen, altså en ting er at det står ikke kø av eier heller, men troen på alle de gode journalister og redaktører si, som finnes i Norge, det er klart, folk slutter nå. Hørte også fra NRK, som er ikke direkte truet av det annonsefallet som det kommersielle siden møtte. Også der opplever man at folk i trygge, gode stillinger slutter, fordi summen av lengre døgn, turnus, større arbeidspress og mindre gøy, mindre følelse av å gå hjem fra jobb og føle at man har gjort den jobben som man utdanner seg til, ikke en yrke. For mange minusdager gjør at da kan det være bedre å søke en mer regulert, like godt eller bedre lønnet tilværelse i andre sektorer. Det er fasiten. Randi? Ja, vi snakket jo litt om fakta i tidligere sekvenser. Jeg bare tenkte i hvert fall det tre sånne fakta bare kunne vært greit og bare, sant, som vi... Det er ikke noe tvil om at det er tøffe tag, og det kommer jo til å bli en tøff høst mange steder, og det vet vi jo. Thomas og meg, vi står jo midt oppi veldig mye av det, men og bakgrunnsbildet der er jo, hvis du ser på globale aktører som Google og Facebook, så er det vel 4 milliarder de tar ut av det norske annonsemarkedet, og det er økende. Og det tror jeg nok ikke det er penger som vi får tilbake. Og eneste vi kan gjøre med det er å bli bedre, og det handler om ikke gi seg på annonsesiden. Så har du to positive elementer da. Det er at 85% av befolkningen bruker et av våre mediehus sitt innhold på forskjellige plattformer hver dag. Vi har en enorm høy daglig bruk, og så som Roa sier, høyeste betalingsvilligheten i verden for digitalt redaksjonelt innhold. Og bare siste halvannet året så har vi hatt en vanvittig utvikling i mediehusene i forhold til brukerbetaling, i forhold til da å få data om brukerne også, som gjør at vi kan faktisk for det som skjedde i begynnelsen når de logget seg inn, som vi visste på bakgrunnen, var jo at de ble veldig skuffet. Vi leverte jo ikke godt nok innhold til dem. Og det er i ferd med å endres nå. Amedia følger dette veldig tett, veldig spennende det Amedia gjør. Så jeg tror jo vi kan konstatere at brukerbetaling kommer til å bli viktigere i det norske markedet. Og det får konsekvenser for journalistikken vår. Vi må bli enda bedre og enda flinkere, og være tydelig på det vi har diskutert nå, for eksempel etikken. Og så deler jeg virkelig den bekymringen Thomas har i forhold til å miste de beste hodene. Både at om de beste hodene som da går til andre bransjer. Vi hadde jo en diskusjon med kommunikasjonsbransjen tidligere, og vi ser jo at mange av de hadde jo bakgrunn fra vår bransje. Det var ikke de beste hodene. Nei. men så er det også de unge, altså de beste hjernene i fremtiden. Jeg møtte en venninne av meg som nå jobber i Statoil, og tenkte at ja, da kan i hvert fall noen av de hodene, kanskje vi kan konkurrere, at ikke oljeindustrien blir så attraktiv, kanskje kan komme til oss. Og jeg tror vi må tenke nye veier å samarbeide med utdanningsinstitusjoner på. Det er klart at når vi skriver side opp og side ned om bransjens krevende, vi har jo veldig sånn flombelysning på alt vi gjør i bransjen vår. Og vi hører liksom om forelesere som sier ikke bli journalist, så er det klart at det er liksom krevende, men jeg tror det må vi jobbe litt med å endre og ikke gi oss på det, for i det øyeblikket vi mister de beste hodene
og ikke får de til oss, da blir jeg bekymret også for hvordan vi skal på en måte få påfyll og få videreutviklet bransjen vår. For det klart det kommer til å skje ganske store endringer i formidlingsmåten på journalistikken vår fremover. Mm. Arne, du var innom partikkelen journalistikk. altså hva journalistikk i sin kjerne. Noe av den faglige utviklingen vi ser er jo at reklamen kommer inn og tar deler som har ligget i kanskje yttergrenser for journalistikken. Bloggere kommer inn og forteller sine egne livshistorier helt uavhengig av å måtte bli intervjuet av en journalist. Kan det være sånn at disse trekkene også gjør journalistikken faglig tydeligere? Altså at journalistikk, det vi da prioriterer er faktisk det journalistikken skal være, nemlig kritisk, undersøkende, avslørende, dokumenterende. Ja, det tror jeg du har helt rett i, og det utfordrer oss jo, fordi jeg har vært på mange flere morgenmøter i ulike redaksjoner, hvor det har vært okket og stønnet og øyet over at man hadde ikke tid til å drive med de viktige tingene, fordi man måtte lage notiser fra bygningsrådets siste møte, og hva vet jeg, og alt mulig rart. Og nå er vi der at det behøver du egentlig ikke, for de som vil sjekke bygningsrådets vedtak, de kan gå på kommunens hjemmeside eller et eller annet sted, og der står det. Det er masse sånn standardinformasjon. Vi har jo hatt en sesjon her om robotjournalistikk. Nei, det å lage en tospalte fra Ålesund start, altså det er, unnskyld meg, ikke astrofysikk, altså. Og kort sånn oppsummert. Men å få start og vinne astrofysikk. Det er langt vanskeligere enn det. Nå må vi utløse ved møtegåelsen til start. Og det burde vi jo egentlig si var veldig bra, men da blir vi litt engstelige, fordi at da må vi jo ut i et terreng som stiller helt andre krav til hva vi skal levere. Og det gjelder jo ikke minst lokalavisene, som har hatt denne pakka som vi har levert, som ingen andre kunne levere, som handlet om alt fra kino og dødsannonser til notiser og småguteresultater og bygningsrådsvedtak og hurra meg rundt. Og vi brukte mye journalistisk kraft på det. Og det vet jeg, vi har vært både journalist og redaktør i et par lokalaviser. Mens nå så kan du si at ja, men dette er ikke noe vits i å bruke alt for mye tid på, for det løser seg av andre veier, så da må vi sette inn kraften på det som ingen andre kan levere. Men samtidig er jo forståelsen for en del ting i demokratiet likevel ganske lav. Altså sånn, folk er ikke klar over at de kan gå på et bystyremøte, for eksempel. De er ikke klar over at alt de kan søke frem til det vi har gjort hos oss, for eksempel, at vi har en link på nettsida. Her finner du alle vedtak. Her finner du postlister og så videre. Og da blir nettsida et sted som folk kan gå inn via, og så bruke og få finne lokalsamfunnet. Det er jo helt utmerket. Men du slipper av folk som sitter og skriver og gjør en masse ting som... Ja. For informasjonen finnes der. Mm. Et annet sted, den er så enkel å produsere at andre kan gjøre det. Det er ikke den spisse journalistiske kraften du skal bruke på det, men det gjør også at kraft du har brukt på å lage det som er relativt kurant, den må du da løfte kompetansemessig og på annet vis og foredles til å levere det som du ikke finner på kommunens hjemmesider, nemlig spørsmålet om hvorfor i alle dager har man kastet bort 250 000 kroner på et forprosjekt til det nye sykehjemmet, som viste seg at det kunne ikke bygges på den tomta likevel. Så det er jo det, sånn, det er jo der, jeg tror, og det er jo det, da nærmer vi oss det mener jeg journalistikkens elementærpartikkel, ikke sant? Noe som har en helt egen verdi. Mm. Og i tillegg til alle disse utviklingstrekkene som vi da var innom, som kanskje gjør journalistikken tydeligere, er jo også det faktum at man ikke lenger trenger å tenke på at journalistikken skal fylle avisa, for det var jo det, igjen, vi som husker litt, husker at det har jo liksom alltid vært noe som har ryddet, nemlig at du måtte faktisk fylle noe, men nå erkjenner man vel at man får ikke fylt dette internettet i løpet av et dagsverk eller fem. Og som vi har i dag om tidene, så var en svart katt over veien en tospalter. Ja, ja, ikke sant? Nå er det tida. Sånn at det også er jo med på faktisk liksom klarne tanken kanskje, at hva er det vi skal prioritere? Ja, men samtidig så tenker jeg litt at jeg husker da jeg var på denne konferansen i Cartagena, var ny fra konferansen, og hvor de tok opp veldig mange sånne case med mediehus som har gjort det bedre.
Så de har jo ofte en fellesnevner, det at de har gjerne kommet inn noen kloke hoved utenfra som ikke har den samme bransjeerfaringen, og som ser på noe av det vi har, og så ser de at dette er jo faktisk mye mer gull enn det vi har selvtillit til å tro på selv. Og så tenker de noen nye luretanker, som en avis i Brasil, som rett og slett så at et av problemene med det digitale var at du fikk ikke denne papirfølelsen som innbyder til lesning, så de spurte seg selv, hvordan overfører vi det til nett? Og så begynte de å jobbe med det caset, og hun som begynte å starte dette prosjektet hadde ingen bakgrunn fra avis før, og bare så på produktet, så på brandet, som det jo så fint kalles, og så videre, og så hvordan jobber vi sånn. Så de endte jo opp med å kjøpe inn billige tablets, de altså del ut, for det var billigere å gi dem en tablet enn å sende ut avisen. Men jeg tror jo også faktum er at når man anerkjenner at finansieringsmodellene har krakelert, sånn er det bare, ikke sant? De store annonsinntektene er borte, og er fallende fortsatt. Hvordan angriper man det? Og jeg tror at det kommer til å presse fram, det har allerede presset fram, men det kommer til å presse enda mer fram, nye måter å finansiere journalistikk på. Nye eieformer, nye organisasjonsformer, nye annonseformater, sponsing av journalistikk, innholdsmarkedsføring, og i den der diskusjonen vi har gående nå, som handler om presseetikk, så kommer en del av dette til å utfordre presseetikken, og så videre. Vi kommer til å ha mange diskusjoner om dette fremover. Hvordan finansierer vi den viktige journalistikken? Det er den debatt som vi må tørre å ta, for at vi kommer ikke tilbake til det gamle. Og vi vil et annet sted. Vi vil ha midler til å finansiere god journalistikk. Kjempeviktig. Et tema da som vi jo faktisk ikke har berørt i løpet av disse timene, det er jo sponsing. Og det har vi, det er det jo gode grunn til, for det står veldig klart i Varsom-plakaten at nyhetsjournalistikk skal ikke sponses. Men nå som det er langt på natt, og skal vi ta den nå? Og ingen ser på. Nei, og forbrukerombudet sitter der. Ja. Det gjør forbrukerombudet. Og vi har faktisk... Jeg kan melde at det i hvert fall er en seer som har vært innom nylig, som melder på Twitter. Det er Jone Nikolai Nyborg, som var altså tidligere medielærer og journalist. Melder at smetter innom livesending hashtag etikk24 i håndballpausen. Sjelden har mediefolk snakket så tydelig klokken 02. Så da er det vel... Hvordan går det i sendingen? Ja, det er det. Norge ligger under. Ja, vi vil snakke om det. Ja. Jeg kan jo si at Nyborg hadde vært ansatt hos meg da. Så, ja. Men la oss liksom berøre det da. Så er det det du sier, Elin? At du tenker at du tror at journalistikk... Må nyhetsjournalistikk sponses i fremtiden? Jeg tror ikke jeg sier at nyhetsjournalistikk må sponses, men jeg sier nok at nye eieformer, for eksempel, ser jo vi hos oss, direkte finansiering av tematisert journalistikk, det er ganske vanlig, ikke sant? Uten at du sponsor så enkeltsaker eller serier, eller det er ikke sånn Statoil går inn og sponsor oljejournalistikken Stavanger Aftenblad, vi er ikke der, ikke sant? Men å få finansiert viktig journalistikk på områder, det tror jeg er en vei å gå, absolutt. Men jeg tror at dette kommer til å bare gå enda lenger og lenger inn mot journalistikken, uansett om vi vil eller ikke, og spørsmålet er hvordan møter vi det? Hva slags standarder skal vi bare si nei? Hva slags standard skal vi sette? Skal vi tørre å ta den diskusjonen? Jeg tror vi bør tørre å gjøre det. Men kjernen i journalistikken er jo frihet og uavhengighet. Ja. Det er kjempeviktig. Og det er helt viktig, og det kan du ikke forandre på. Men spørsmålet er jo, hvis du, nå må jeg være litt sånn forsiktig, fordi at dette er jo ikke, vi har jo et syn inntil vi har et annet. Men det er i hvert fall interessant å se altså Bergens Tidenes satsing på næringslivs, hva heter den på nettet? Sysla. Sysla, takk skal du ha. Ikke sant? Som aldri ble klaget inn for PFU, og som noen av oss satt og ventet på at den kommer jo, ikke sant? Den må jo bli prøvd. Og det ble den aldri. Sysla hadde altså, det var en serie på hvor man presenterte 10, tror jeg, eller 15, eller 12, gründere på Vestlandet. Og før man startet den serien, så gikk man altså Sparebanken Vest, så sa man, vi skal presentere 10 gründere på Vestlandet. Sparebanken Vest fikk ikke vite hvilke gründere, eller man fikk opplegge for serien. Tema, gründere på Vestlandet, sånn og sånn. Så sa Sparebanken Vest, ja, men det er fint at man skriver om gründere på Vestlandet, det er vi interessert i å sponse.
Og så gjorde man det. Og, på hver av de artiklene så står det, artikkelserien om Gründer på Vestlandet er sponset av Sparebanken Vest. Så tenker jeg, ja, det i hvert fall verdt å diskutere, har den artikkelserien da mistet, har den mindre troverdighet enn om det ikke stod det, eller har den ikke det? Det mener jeg i hvert fall vi bør kunne diskutere. Hva er årsaken til at man skriver om det? Det tenker jeg liksom litt av utgangspunktet. Hvis jeg skriver om det bare fordi jeg får penger til det, så har jeg et problem. Men hvis, ikke sant, den andre veien, snu på det. Men den der er jo, bare for å liksom påpeke det, den er jo enten filosofisk eller rett og slett like uløst som høna og egget diskusjonen, ikke sant? Jeg tenker at det blir spent i den dagen vi kan få en lokal entreprenør til å sponse en serie om ulovlig bygging i strandsonen. Da har vi kommet langt opp i å forståelse for det journalistiske prosjektet. Da har det kommet langt, absolutt. Men, altså, jeg har bare lyst til å si, for vi har drevet arrangert en konferanse som heter Digital Winners. Og for i fjor eller forfjor så var det en som heter Raju Nerissetti som var der, som er nestkommanderende i News Corp og som har vært med på å omorganisere både Wall Street Journal og Washington Post. Og han sa at vi kan ikke gi oss i forhold til å knekke koden på hvordan vi vinner annonsemarkedet. Han sa det mest i forhold til det amerikanske markedet, hvor man ligger enda lenger nede. Og jeg mener faktisk at det handler litt om å ikke gi seg, og bare jobbe. Fordi vi har gått en vei fra sånn som Elin forteller, sant? Når vi, altså jeg har også gått på å si mine barnesko i Fjellandsvennen og vært med på den reisen som journalist, og fra å være en mottaker av annonser, og til nå plutselig måtte fighte for hver krone. Og jeg tror fremdeles at vi har en hjemmeleks og en jobb å gjøre i forhold til å ikke gi oss på det markedet, i forhold til å synliggjøre verdien av merkevaren vår og utvikle nye konsepter. Hvorfor skal ikke vi heller si, i stedet for å bruke reklamehus og sånne ting, hvorfor skal ikke vi lage in-house som tar kundene inn til oss, og så hjelper de å plassere reklamen og annonsekronene sine på de beste plattformene. Og at vi bør ta den rollen i lokalsamfunnet som en del av å bygge merkevaren. Og det andre utfordringen er å være relevant i forhold til lokalsamfunnet, sant? Da har du sånn som Hitra Frøya, sant? Som er kjempegod lokalavis, som har lagd Min Øyværing, sant? For alle frivillige organisasjoner logger seg inn og bruker Hitra Frøya som en innloggingsarena. Klart Hitra Frøya da også blir viktig og relevant for lokale annonsører på den tida. Så det er bare, det er veldig lett å gå inn på sånn sponsordebatt og crowdfunding og sånne ting, men jeg synes vi skal fortsette å leite i det markedet vi vet vi er gode på, for jeg tror vi har ganske mye å hente på å øke kompetansen vår og jobbe der, og jeg vet at det er en del prosjekter rundt i mediehusene som ser på det, og det mener jeg, for jeg mener faktisk at her handler det om å ikke gi seg, og det var jo det Raju så, og hadde noen eksempler på hvordan Wall Street Journal hadde utviklet nye konsepter, for eksempel. Så i hvert fall det er litt sånn, den sponsveien, vi kan godt diskutere det, men jeg ser ikke helt, det er vel ikke den letteste veien. Men jeg tror ikke de store pengene kommer via det. Nei, jeg tror heller ikke, derfor må vi heller se på hvordan vi kan fornye oss, og så tror jeg på mer samarbeid i bransjen. Jeg tror på type App Nexus, sant, som er det nye programmatic-verktøyet. Jeg tror vi må være der. Da ser vi jo, vi måler jo dette, så vi ser jo at det øker jo måned for måned på programmatic. Så i hvert fall jeg tenker at det å i hvert fall gå i det som vi ser er de store markedene. Vi ser også på e-handel, som jeg tror kan bli spennende. Så det er mange veier å gå uten at vi behøver å utfordre presseetikken hele tiden, tror jeg da. Men det er mulig jeg er optimist der også. Jeg tror bare hvis du bare er det, bare er der, og ikke leter også etter nye finansieringsformer, ikke sant? Man må lete alle steder. Men det viser vi har ikke noen tradisjon i Norge på altså, det er ikke sånn at Norge svømmer over av folk som vil av filantropiske penger. Miljøer som vil sponsre det er liksom ikke noen tradisjon for det, sant? Nei, alt endrer seg jo i det medielandskapet, både på teknologi og marked og økonomi, og det er jo nesten et faretegn at det er jo faktisk nå for oss i ferd med å bli mer enig med MBL enn min tidligere NJ-leder, så nå i akkurat det spørsmålet, fordi
sånn som det har vært med brukerbetaling av annonser, det skulle vi alle ønske fortsatt det. Ja, det gjør ikke det. Vi har mistet mye, men jeg enig med andre at det hovedmålet må jo være å beholde mest mulig og kanskje få noe tilbake oss av de 4 milliardene som norske medier med. Vi har mistet 4 milliarder kroner. Tenk på mye journalistikk, hvor mye sterkere redaksjoner det vil gi. Og brukerbetalingen må økes. Og det, som ditt første spørsmål var om det var et problem at noen av oss, les meg, har vært så lenge til de gode, glade, gamle 80-årene. Jeg synes det spørsmålet godt, men svaret feil. Fordi problemet Jeg ga ikke svaret da, jeg bare spørsmålet. Problemet ikke de som nå har, som kan huske og også lete de gode 80-årene. Problemet brukerne i Norge som har fått god førsteklasse journalistikk for en billig penge og som nå i overgangen må finne seg i at enten må de betale mer eller må de få mindre og dessverre også noen ganger dårligere journalistikk for de har blitt subsidiert av annonsene som nå forsvinner. Så det så jeg enig med Rande, det må jeg være hovedveien. Så må vi tenke nytt og være fremoverlent og alt dette. Men sponsing og de områdene, det også en oppskrift på uro innen de i mediebransjen selv, og til brukere og annonsører og kommunikasjonsbransjen alle. Ja, Arne, det kan godt hende, betyr det noe om det var sånn og sånn? Det vet vi ikke. Men det er ikke du og jeg heller som skal avgjøre det. Det vi vet at det er troverdigheten, den det jo folk utenfor bransjen, brukerne, som skal bestemme. Så, men det nytter ikke å si vi skal aldri tenke noe nytt. Det skjer ting ute i den, det skjer andre former. Torri bruker alltid eksempler fra Guardian og Wall Street som verdens to beste aviser. Ja vel, ting kan ikke overføres direkte, men jeg tror ikke heller det finnes så veldig mange eierkonstellasjoner, stiftelser, rike personer. I Norge har vi en rik person som har engasjert seg i mediene, og det er Spetalen, og han ville ha et medieofferfond, det ville han bruke penger på. Ellers er det ingen rike som går inn. Litt feil, Moen har gjort det i Bergensavisen blant annet. Vi har en tilhører som har et spørsmål. Det Alf Bjarne Jonsen, som også har vært lenge i bransjen. Jeg har ikke lyst til å... Sponsing er et interessant tema, fordi det er høyaktuelt. Og når Guardian blir nevnt, så har jo Guardian hentet ekstern finansiering av journalistiske prosjekter de selv har styrt, blant annet fra dette Melinda and Bill Gates Foundation i USA. Og jeg har ikke lyst til å foregripe eventuelle klager til PFU på sponsing, men jeg har bare lyst til å reise et problemstilling som jeg synes er interessant i forhold til sponsing, nemlig introduksjonen av en overredaktør. Og det vil i høyeste grad også kunne gjelde fritt ord, som også støtter etter søknad journalistiske prosjekter i norske bona fide media. Og da det sånn at da kan redaktøren og redaksjonen kan reise tema, gå til fritt ord, legge inn en søknad, eller for Guardians del gå til Gates Foundation og si at dette har vi lyst til å gjøre, kan vi få støtte til det? Og da vil fondet kunne si ja, dette synes vi er en gøy idé, det gjør vi. Eller de kan si nei, dette synes vi er en dårlig idé, så den får dere ikke finansiering på, og redaktøren må legge det bort. Har vi da en overredaktør som kanskje overordnet kan være med og bestemme og få, og på den måten få en fot inn i de redaksjonelle beslutningene? Det er min lille bekymring når det kommer til sponsing i journalistikken. Du har ikke en overredaktør, men det du har er at du gjør journalistiske prosjekter mer direkte avhengig av helt konkrete finansieringer eksternt. Vi har jo vært mer eller mindre sponset all the way. Og det er mye rart som har vært sponset i norsk journalistikk også nyhets- og aktualitetsjournalistikk, men det har jo vært så lang distanse mellom det. Sant? Norske aviser generelt har jo vært 2/3 til 3/4 annonsefinansiert, og resten brukerbetaling. Ja. Og det er jo, og noe av det handler om ren reklame og markedsføring, noe handler om profilering, og noe handler om å være med og bygge opp under, ikke sant? Men i det lange, hvis du legger deg på en redaksjonell linje som annonsøren ikke vil bli assosiert med, så forsvinner det jo.
De har jo annonser, de har jo en grunn til at de har annonser i ditt produkt, det fordi at også fordi at ikke bare fordi du har distribusjonen, men også fordi at du har et redaksjonelt produkt som det attraktivt å bli assosiert med. Det jo ikke noe, det ikke noe nyhet. Men når du drar frem fritt ord, og jeg skjønner, og spørsmålet innmari godt, Alf-Bjørne, så mener jeg, da blir koblingen så direkte, for du sier at dette kan vi gjøre hvis vi får penger av dere, og hvis vi ikke får penger av dere, så gjør vi det ikke. Og da har du et element av styring, av prioritering av journalistikken. Jeg helt enig i det. Vi har et kort spørsmål fra salen, så før vi i ferd med å gå inn for landing her, på denne debatten altså. Ja. Jeg synes sponsing uhyre interessant, og det noe jeg ikke får til å gå opp. Det det at VG har hatt stor suksess med sin podcast Uløst, var det ikke det? Mm. Med over 200 000 nedlastinger. Og så står han her i dag og sier at det har de tjent 0 kroner på. Og det jo fordi de forholder seg forløpig til punktet om at nyhets- og aktualitetsjournalistikk ikke skal være sponset. Samtidig det i hvert fall i det mediet jeg jobber for, ganske ofte at Agdeposten går og sponsor arrangementer som vi så omtaler på redaksjonell plass, nyhetsplass. Nyhets- og aktualitetsjournalistikk lager vi på idrettsarrangementer, terrengkarusellen, kulturbegivenheter og så videre. Og dette her får ikke helt til å henge ihop. Så jeg vil gjerne høre om panelet har noen tanker rundt det, rett og slett. Noen som føler seg kallet? Ja. Nå har vi jo beveget seg et stykke unna det som var utgangstema. men det greit. Det dårlig debattledelse, egentlig. Ja, men er det narspill, så er det narspill. Det er narspill som er skjeia ut der enn dette. Ja, ja. Si, ja, det det. Definitivt. Men dette mener jeg behøver ikke være et problem. Så fremt det slik at markedsavdelingen går inn og bestemmer hvor man skal bruke sine budsjetter for å markedsføre egen bedrift, og redaksjonen opererer helt uavhengig av det. Det jo det som i det øyeblikket man begynner å prioritere journalistisk utifra hvor markedsavdelingen har plassert pengene sine, at da har du da nærmer du deg punkter i Værvarsom-plakaten helt åpenbart. Vi Randi kort og Elin kort. Ja, det er jo viktig at det er en selvstendig journalistisk vurdering etter nyhetskriterier hvorvidt dette omtales eller ikke, og det det som poenget. At ikke det må følge noen bindinger til det. Det så det enda bedre med. Ja. Ok, takk. Så bra. Jeg er bare veldig kort i det Alf Bjørne tar opp, fordi at jeg mener at det en helt relevant problemstilling du tar opp, fordi at dette enten eller når det gjelder å produsere viktig journalistikk. Mange prosjekter vil ikke bli realisert i dag hvis ikke de får støtte, og det klart at det er vesentlig. Viktige saker kommer aldri fram, ikke sant, hvis man ikke henter den støtten. Så det liksom hele veien lete etter finansiering, tror jeg rett og slett er nøkkerne. Jo, men vi hadde et forslag fra Hadia Tajik som kulturminister med 5 millioner kroner. Jo, vi visste på hodet, vi var helt enige om det. Men, sant, men da var det fordi det var staten. Ja, og det ille. Det var vi helt enige om. For det, sant, da må du søke staten om, og da kan sitte staten og styre. Nei, det vil vi ikke ha. Ja, der vil vi gjerne. Vi har litt kritisk. Sånn. Men det jo altså, fritt ord. Trond Moen. Øyvinds betal, det jo interesse det også, altså, men vi lever jo ikke i en interesseløs verden, det jo alltid noen som eier pengene, men du kommer inn i et annet uføre når du kommer til en direkte søknad eller bevilgning på enkel prosjekt, som da det jo faktisk spørsmål om har du nok til å brødfø en avdeling eller ikke når du skal gjøre det avhengig, og da kommer du veldig nær kilden. Jeg er egentlig ferdig med å sette strek. Enda, jeg ikke i stand til å si at vi har kommet til et svar på spørsmålet. Svaret nei. Journalistikk, et utrygningstruet fag? Nei. Svaret nei, ja. Svaret faktisk nei, det kunne vi brukt veldig mye kortere tid på. Men for jeg ville nødig nemlig konkludere med at vi er nødt til å gjøre dette enda en gang. Midt på natten, for det skal vi ikke. Men da kutter vi denne debatten. Vi tilbake igjen om et kvarter, og da skal vi rett og slett snakke om de virkelig vanskelige redaktørvalgene. Nå klapper vi opp publikum også, synes jeg.